vet hva som skjedde egentlig. Hva var det han kalte dem igjen? Oculus-ordenen, tror jeg det var. Høres det kjent ut for noen av dere? Nei, egentlig ikke. Nei, ikke helt tatt. Sa ikke han at de tilber noe, liksom? Jo. Det er altseende øye. Altseende øye? Ja. Det høres egentlig litt kjent ut. Jeg har ikke hørt om det før. Ja, det høres faktisk litt kjent ut når du sier det. Vent da, jeg går ned til Mac-en din. Var det bra med det? Jeg tror det. Men jeg var jævlig redd. Ja, jeg ble litt redd også. Hva synes du burde jeg vise her da? Hva mener du? Synes du burde levere mobilen der oppe? Jeg går på butikken igjen. Det skjer ikke. Liksom, nå fikk vi en sjanse til å bare gå og bli ferdig med det. Og den skal ikke jeg kaste vekk, for å si det sånn. Jeg synes at vi bare burde gå til politiet, levere telefonen og bli ferdig med det. Ordenen. Wikipedia. Oculus-ordenen var visst nok en organisasjon som skal ha utplasseringer over hele verden. Og det sies at ordenen har eksistert i flere århundrer, selv om det er uvisst hvor gammel den faktisk er. Oculus kommer fra ordet oculi, som betyr øye. De eneste dokumenterte kildene er vandrehistorier, folk mellom, med lange mellomrom. Den mest pålitelige kilden er trolig for historien fra fru Mila van Dijk, tror jeg man uttaler det. Så nederlandsk ut. Om hennes tidligere ektemann, herr Levi Van Dijk? Ja. I guess. Hun hevder blant annet at ordet hadde sin opprinnelse i området som i dag er det moderne Israel. Det er ikke bekreftet hvorvidt ordenen var utbredt, eller om den eksisterte i det hele tatt. Så det er uvisst om den eksisterer eller ikke. Det står her at den var fra Nederland, da. I hvert fall hun der Mila. Ja, og det så det hørtes nederlandsk ut. Har ikke noen konkret nedskriving dokumentert for et lite område i England, hvor et relativt antall av befolkningen skal ha forsvunnet. Flere vitner hadde sett menn kledd i svarte gutter, vandre rundt i skogen, riktig nok bevæpnet og så det som kniver. Like omstendigheter ble avskrevet om en rekke små samfunn langs Nord-Amerikas vestkyst på 1800-tallet. Så jævlig lenge siden. Ingen spesifikt informasjon, bla bla bla. Få deler av Afrika, området i New Zealand, Australia, utkledde menn. Ifølge Mila van Dijk hadde mannen vært medlem i årevis av en organisasjon som kalte seg Oculus-ordenen, tilbederen av det altseende øyet. Selv om ordenen hadde... Det var det han sa til oss da. Ja. Selv om ordenen hadde medlem over hele verden og hadde hatt det over flere 10 år, var den mer som en sekt enn noe. Ordenens mål er å bringe balanse verdig det altseende øyets beskyttelse. De mente at det altseende øyet var det som passet på menneskerasen og jorden i sin helhet. Den røde månen på himmelen var et tegn på at jorden hadde tillatt oss til å gå rundt i enda noen år. Så lenge regelmessige offer ble utført. Grunnen til at vi fikk lov å ha vår frie vilje, puste jordas luft, bevege oss normalt, være på toppen av matkjeden og leve stort sett slik vi ville uten dødelige begrensninger, var fordi at det altseende øyet tillatte det. Men intet kom uten sin pris. Med et visst antall
med et visst antall års mellomrom hadde ordenen den hellige oppgaven. Gitt hadde alt sine øye selv for flere århundrer siden av ordenens grunnlegger. Og offre mennesker. Hva var det du sa om den røde månen? Det står det, det var et tegn på at Jon hadde tillatelse til å gå rundt i alle noen år, så lenge regelmessig offer ble utført. Tror du det var det vi hørte i skogen? Det kan godt hende. Mobilen faen. Og jenta. Ja, Tror du at det var det var? tydeligvis. Her er noe interessant da. Mila meddelte at hun var i ferd med å bytte tilbake til sitt pikenavn, men fikk aldri anledninger til å gjøre det, dersom hun ble funnet død kort tid etter at all den informasjonen ble gitt ut. Jeg tror han drepte henne. Mamma da? Eks-mamma da? Ok, men hva faen skal vi gjøre, folkens? De sa at vi hadde 24 timer på oss til å levere mobilen der oppe. Jeg synes jeg burde løpe nå. Eller melde til politiet. Ja, det er liksom det jeg tenker da. Vi har egentlig bare 2 valg, enten å gå til politiet, eller så leverer vi den der, og hvis de snakker sånt, så er jeg det liksom. Da har vi levert den, og da lar de oss være i fred. Men hvis jeg lyger da? Ja, det er det jeg tenker på. Hva er det som stopper dem fra å drepe oss, liksom, når vi har gitt dem alt det de skal ha? Men Det står for meg her at de offrer mennesker. Men hvis hun går til politiet, tenk om vi finner det ut da, og at de ikke er der når vi kommer med politiet, liksom. Faen, vi la ned kamera fra han kom. Vi la det i sekken. Ja. Han var der. Har vi noe dokumentert bevis på den? Foruten mobilen vi fann. Vi har så merker nå. Plassen. Blod i skogen. Vi finner logoen og blodet, men... Ok, kanskje... Jeg mener, hvis vi viser blodsporet vi fant politiet, og de går dit, de burde da klare å merke at det har vært flere folk enn oss der, på denne tiden og sånt. Jeg kan tro vi ikke gjør det. Men etterforskerne burde jo klare å finne ut sånn, men... I hvert fall om de ikke finner Oculus-ordenen, sånn, bare faktum at vi ikke politiet, hvis de finner ut det, de er i skogen rett overfor huset mitt her, liksom. De kan komme og drepe med noe som helst. Det er sant. Og utifra det som står her, og mobilen vi fann, måten han truer oss på, liksom. Altså, hvis han klarer å drepe kona si, så kan han godt drepe oss også. Det står liksom at han har flere år etter gammel, så jeg vet ikke helt hvor han Van Dijk-personen reiste og forsvann og alt det der, men uansett, og det virker som at han er spredt over hele verden. Paret ble skilt. Og her er fru Van Dijk. Der. Åja, så de... Paret ble dermed skilt, ja. Ja. Van Dijk reiste vekk for å aldri bli sett igjen. Ok. Hvem av dere synes vi burde gå til politiet? Og hvorfor? Jeg synes vi burde jo... Synes Vi er du ikke det var- trygge da. Eller synes du at vi bare burde levere den på bilen og ta sjansen på det? Jeg synes egentlig vi burde gå til politiet, men det er alltid sjansen for at de ikke tror på oss. Det er et kraftig dilemma. Jeg burde hørt på det tidligere når du sa vi skulle gå til politiet hele tiden. Jeg bare måtte finne ut hva det var, liksom. Men det går bra. Jeg synes vi har 24 timer på oss, så vi har i hvert fall en god del flere timer å tenke på det her. Ja. Vi må virkelig tenke oss om før vi har et valg her, fordi det kan ha jævlig store konsekvenser uansett hva vi velger, liksom. Ja. Folkens faktisk ikke her, men jeg tror jeg vet hva vi kan snakke om det her. Ok. Ok. Det er best. Snakkes. Snakke om det. Det er best. Det går fint her, vi kjører liksom. Ja. Okay. Pass på dere selv, da. Vær forsiktig. Pass på å låse døra, Mika. Skal vi huske det?
Man bare innleder et sånt forhold der og sånn, Ja, det gjorde det. i stedet for bare ingenting. Oi, hei! Hei, Nico! Skjer da? Hei. Folkens, jeg må fortelle dere noe som har skjedd over den siste forholdet. Ok. Ok. Har du hørt om det da, eller er det det som er grunnen til at vi ikke har hørt fra deg, eller noe sånt? Ja, Jeg forklarer hvorfor du ikke har streamet på så lang tid. Jeg har ikke vært på eller noe i det siste. Ok, men det har skjedd noen litt sånn syke greier over de siste årene, og bare... Hvem har du drept? Sånn seriøst, jeg mener det. Og Ok. bare vær så snill og ta meg alvorlig. Jeg driver ikke og kødder noe sånt nå. Vi har til og med filmet masse av det, så jeg kan vise dere det hvis det er det. Men det som skjedde da... Ok, først så gikk jeg og Preben og Benedikte opp i... Dere vet, det er fullt av skog ovenfor der jeg bor, ikke sant? Så jeg gikk opp dit Ja. for noen dager siden når oktober startet, for å filme en vlogg. Of course. Og vi gikk jo bare og filmet hele dagen, ikke sant? Men så skjedde det noe her på slutten av vloggen. Og så etter at alt det skjedde, så gikk vi egentlig bare her med han. Og jeg satt med Benedikt og Preben når vi diskuterte det her en god stund. Hva faen vi skal gjøre videre nå. Og vi kom ikke egentlig til noen konklusjon, så jeg vet virkelig ikke hva jeg skal gjøre. Men jeg tenkte at jeg kunne gå på Discord og spørre dere. Så hva Hadde dere gjør jeg noen nå? ideer som dere tenkte på når dere snakket om de greiene da, eller Hva sa du? hadde dere noen ideer som dere snakket om, som dere bare kastet fram, eller var det ingenting dere kunne komme opp med? Vel, vi tenker at sånn det lureste er kanskje å gå til politiet, men igjen, om vi bruker opp de 24 timene våre, ikke leverer noe der. Tenk om politiet ikke tror på oss. Hva skjer med oss da? Om de merker at vi ikke har levert mobilen og så videre. Det er liksom alt bare går imot hverandre, så jeg vet ikke hva som er lurest å gjøre. Har du funnet ut om det er noe, om dette her er liksom en sånn ekte ting, eller er det liksom en spøk? Finnes denne orden-greiene som du snakket om? Vi fant en Wikipedia-side av alle ting. Det sto der at tydeligvis har den organisasjonen her, eller hva det er, eksistert i flere århundre, men så er ikke det noen faktisk bevist dokumentasjon på om den er ekte eller ikke. Men det er liksom gjennom mange vandrehistorier og sånt da, så vi. Da er en eller annen nederlandsk dame som hadde masse å fortelle om eksmannen sin, som tydeligvis hadde vært et medlem. Men det var ikke noe sånn spesifikt, men altså, vi vet jo at han finnes. Den var jo der. Ok, Nico. Det jeg tenker nå, det er at du er kanskje litt stresset over det som har skjedd. Så hvor mange timer har du igjen? Har du 22 timer eller noe sånt, ish? Rundt der. Ja, ok. Så kanskje ta en time eller noe sånt med å roe deg ned, og så ringer du politiet. Politiet har sånne der vittnebeskyttelsesprogrammer for liksom å beskytte vittner som vittner i forskjellige rettssaker og sånne ting, så jeg ville gått for det. Det er en av de sikreste tingene som jeg ville gått for, og uansett så hvis det er fare for ditt eget liv, så er politiet, rettssystemet skal være inne for å hjelpe med det. Kan de ikke tro på oss da? Vi har jo ikke noen ordentlige bevis. Mobilvideoen kan være hva som helst, ikke sant? Du må vite hvordan du skal gå fram med materialet du har til politiet, fordi som du sa, det er en slags mytisk legende, denne ordenen, så du må liksom kunne komme med noe som faktisk viser at dette er ikke bare en vanlig barneprank eller noe sånt, at dette skjedde, og er noe seriøst. Og alle tingene du filmet i kveld og for noen dager siden, det skal vel gå greit. Vi har en del opptak på kameraet vårt, men vi la ned kameraet i ryggsekken min like før de kom. Like før de faktisk kom. Og om de hadde sett oss filme, så hadde de garantert ødelagt kameraet vårt. Så det er egentlig like greit, men vi har ikke bevist dem, liksom. Alt vi har nå, det kan være hva som helst, på en måte. Så dere har nesten på sånn slags lydklipp, sånn små snutter, nesten dere har det, altså. Tja, altså... Vi har filmet masse, men ikke av liksom, de faktiske kontakter vi har hatt med dem. Ikke sant? Vi har bare filmet at vi har gått rundt i skogen og så videre. Man hørte skrike i bakgrunnen på videoen, og det som skulle være slutten på vloggen. Jeg vet ikke om vi skal legge ut noe opptak en gang, men sikkert ikke. Ja, så jeg ville som sagt jeg ville gått for politiet, fordi at rettssystemet i Norge skal være ganske greit på å beskytte folk, så
Hvis det er fare for ditt liv, så ville jeg bare gått for det. Hva tenker du, Joma? Jo, vitnebeskyttelse høres bra ut. Men spørsmålet er jo også, når du skal gå fram, det er jo det at kanskje prøve å samle så mye info du klarer via nettet, for eksempel, en tryggere måte enn å liksom gå og møte face to face. Men prøve å finne ut av noe, prøve å linke det sammen med dine egne spor, kanskje prøve å finne noen bilder som ligger skjult ute på Google, et eller annet, ikke sant? Lage kopier. Sikkerhetskopiere alle videofilene dine, det ville i hvert fall vært en lur ting. Ok, så vi sier dem kanskje alt opptaket vi har på kamera, vi sier litt mer research. Vi sier Wikipedia-siden, men det som er så skikt med Wikipedia er at hvem som helst kan skrive det, og det er ikke sikkert at alt jeg tror Det er en sjanse du er nødt til å ta. Alle kan tenker det. jeg. Men se på det sånn her. Denne Oculus-ordenen, den er ikke noe kjent i den forstand. Det er noe som kanskje ytterst få vet om, som bare er en vandrehistorie, som du sa. Så det er mindre sannsynlig at noen har laget masse fake om det, enn for eksempel, jeg vet da, Søren er om KKK eller noe sånt, ikke sant? Om hun dama som vi snakker om, Mila Van Dijk, eller hva faen hun heter. Det virker som en person som vi faktisk kunne prøvd å kontakte og sånt, og som kunne vekka med. Hun kan være medvitende, og da er det jo vitnesbeskyttelse der igjen. Så Problemet er at mannen, de skilte seg, og han som var gift med, som tydeligvis var et medlem, og han reiste bare vekk, og ingen så noe av han etter det. Og det her er visst en god del år siden. Og men kort tid etter at hun fikk dokumentert da, historien sin, liksom, og fortalt alt mulig, og sånn, og det ble dokumentert, så ble hun funnet død. Så hun er ikke noe... Det er en annen person jeg vet om, så jeg possibly ikke noe kontakter om det her, og sånn, en type vittne, men hun lever ikke lenger, tydeligvis, ifølge Wikipedia. Men ok, Nico, bare ring politiet, og så får du bare stå til med det. Det er din beste sjanse akkurat nå, for det å gi tilbake og la en sånn crazy organisasjon som Oculus bare gå rundt og, jeg vet ikke, gjøre sitt, det er verre for Norge enn at du bare ikke blir trodd av politiet. Jeg ville bare gått for det. Folkens, jeg kom på en ting. Jeg har ikke låst døra. Preben sa ikke det. Smart ting. Kanskje det kan være smart. Ja. Jeg er bare veldig paranoid, så jeg bare går ned og gjør det. Jeg bare går ned og gjør det. Gå og lås den døra nå. Dag? Daniel Joma? Hva faen? Lyset funker ikke. Lysene. Kom an. Strømmen gikk.
bilen.